Hei, velkommen til den tredje introen til i dag. Fordi vi fikk plutselig en ekstra på begynnelsen her. Men vi skal da gå og kicke off NTech-tracken. Og skal vi snakke om litt forskjellige teknologier som har kommet til de siste årene. Og veldig interessante. Og kanskje ikke alle vet noe om. Og disse skal vi også snakke om videre i foredragen. Ja. Videre i foredragene som kommer da. Så i dag har jeg med meg Raymond, som er Cybers IoT-ekspert. Vi har Tobias, som er hjernestyring og veldig mye annet ekspert. Og så har jeg med meg Hans Henrik, som er publikum ekspert, I guess. representant, som tenkte at han skulle være her for å stille de dumme spørsmålene. Han skal være her for å gi et perspektiv og egentlig bare bli lært om av disse to ekspertene på de forskjellige temaene. Så det oppsettet. Så da kan vi egentlig bare begynne med gå over til IoT, Internet of Things. Og store spørsmål her er, som du sikkert mange vet, men hva er IoT? Det er vel naturlig å begynne med deg, Ramon? Ja, altså IoT er jo egentlig ganske enkelt. Man kobler enheter til internett. Og det er jo sånn som det har vært til nå, så er det jo gjerne personer som har blitt koblet til internett. Og så tenk fra webben ble funnet opp fra 90-tallet og frem til nå nylig, så er det jo stort sett personer som har blitt koblet til nettet. Og så gjennom personlige enheter, altså PC-er eller mobiltelefoner, men nå er det en ny utvikling der man faktisk kobler til sensorer som ikke har noen brukere, men som bare står og sender data. Og det er jo, det blir jo veldig mye flere enheter enn personer, så det er jo spådd at innenfor år så har man 10 ganger så mye flere enheter på nettet som det faktisk finnes folk i verden. Så det er jo et kort intro til IoT. Jeg vet ikke om du vil utdype med litt. Ja, så har det jo blitt mer fokus på big data fra de sensorene her. For du kan få veldig mye interessant data fra de sensorene. Et eksempel fra Norge som jeg hørte om på BI sin Big Data Day. Det var en kommune hvor brannvesenet, som vanligvis måtte gå igjennom og rense pipen til 16 000 personer hvert år, gikk ned til rundt 4000-3000. Og det var med at de hadde sensorer i pipene til folk. Og det gjorde de med billigste hardware du kunne finne. Det var liksom et brannvesen som gjorde det her. Og de brukte Azure, som vi har lekt med. Og de brukte også det big data-verktøyene som er der. Og kunne bruke penger på helt andre ting. Ja, for det er viktig å huske at IoT i seg selv, altså det er ikke et enkelt fenomen. Det henger jo igjen med det som du sier, big data, machine learning. Og så er det jo et utvikling med forskjellige fenomener. For machine learning og kunstig intelligens trenger jo mye data for å på en måte, at man kan trene opp og få en algoritme som gjør brukbare ting. Da trenger man mye data for å for at man skal fungere. Da. Og før så har det vært begrenset med hvor mye data man har tilgjengelig. Og det er jo derfor AI-utviklingen har stått stille sånn fra 80-tallet til sånn 2010 eller noe sånt. Det er rett og slett for at altså, vi har hatt alle metodene, men vi har ikke hatt nok data til å kunne generere disse algoritmene. Men nå med IoT og generell data, big data, så har man faktisk mulighet til å realisere alle disse algoritmene. Og det er jo litt der IoT henger, og det er litt der IoT kommer inn da, i det store bildet. Ja. Jeg kan bare kjenne til mye av dette her. Nei, jeg gjorde ikke det. Nei, men det mannen ved gata lurer på sånn umiddelbart, er vel, er det kapasitet til alle disse tingene? Jeg husker jo vi måtte jo utvide fra protokoll 4 til protokoll 6 for noen år siden, på grunn av at det ikke var nok IP-adresser. Og hjemme så har jeg opplevd at det er liksom maks 10 enheter som kan koble seg til trådløse nett, og hva hvis jeg liksom får 100 ting som skal på det trådløse nettet hjemme,
Ja, så där kommer du lite in på det jag ska snacka om senare, det som går på edge computing och IoT edge. För det är ju sånt att sånt som IoT är realiserat idag så är det ju samlar man all data från sensorn ut i nätet. Och det är ju sånt att datan på en sensor så själv är ju ganska det är en liten chunk med data. Men hvis man har ja, flera miljarder sensorer så pumpar små chunks vart sekund så blir det fort väldigt mycket data. Så man har ju insett att det att sända all IoT-data till skyen, det är inte realiserbart. Så man, då tar man i bruk edge computing bland annat. Och det är därför det, det edge computing-begreppet är liksom buzzword nu. För man inser att man må benytta det principen. Mm. Ja. Om man skulle starta och utveckla till IoT, hur vill man begynna? Om Hans-Henrik skulle begynna här? Om du snart skulle höja. Ja. Hvis man skulle starta och utveckla till IoT, hvor ville du starta då? För Hans-Henrik, för exempel. Jag ville köpa ett sånt Arduino-set gärna. Det är ju ganska lätt att programmera och det är inte så man tränger sig vite så mycket om elektronik och sånt ting. Mm. Ett annat alternativ det är Raspberry Pi. Där kan du installera Windows 10 IoT. Ja? Ja, okej. Ska jag ha fram mikrofon eller? Ja, vi kan bara göra det, så blir det enklare. Var den? Jo. Är det något mer eller var det bara det? Så det du kan göra, det tar en Raspberry Pi och så installerar du Windows 10 IoT-version på den. Mm. Du kan också köra Raspberry Pi sin Raspbian och det har vi lekt med för. Mm. Så det är det jag vill börja med. Och de har en massa guider ute på nätet. Microsoft har dedikerat artiklar för hur du sätter upp en egen IoT-device. Basically bara ut och kör. Det gör också möjlighet för att du kan leka med en simulerad IoT-device in i Azure med en gratis konto. Då får du lära dig hur du processerar data från en aircondition som bara spytter ut random data baserat på en sån generell aircondition-profil. Alltså hur en aircondition vill fungera. Och så kan du öva på hur du sätter den upp och så kan du börja med att implementera äkta device senare när du följer trygg på det. Ja. Det kan du väl se något mer om din erfaring. Så blir det nog lite i Hans-Henrik. Ja. Har vi laget några IoT-ting i Cyber, eller Experis, eller Avan, eller är det bara ett leketøy för ungdom? Ska vi snakke om säkert? Ja, det kan vi snakke. Ja, for SFU så visste vi fram Raymond ett litet projekt vi hade, hvor vi skulle lage en sporingsenhet som skulle tracka en person i hela Norge. Och då brukte vi en av de funktionaliteterna som kommit nu i senare år som är narrowband IoT-nätverk som benyttar sig av 4G-nätverk, är det inte det? Jo, det stämmer. Ja. Så 4G-nätet är inte alltså du måste ha en ting som brukar mycket ström för att bruka vanlig 4G. Så därför har de börjat med något som heter narrowband IoT. Den har de byggt på vandringssystem på potetåkra och de har brukt den i tunnelland där hvor arbetaren går in och ut och de har registrerat ting och skruvar på vifter och grejer. Vi har varit på Telia sitt sin labb och sett en demo hvor de demonstrerade det. Så, i Lego. I Lego. så funktionaliteten är där och vi har lekt med den tracking devicen och klart att få den att fungera med en sporing från kontoret vårt till Hankø med narrowband. Och vi var en av de som fick som developer simkort från Telia för narrowband som egentligen är dansk. Så det är absolut möjligt att laga något sånt på relativt kort tid. Och vi har också planer om att laga det som en enclosed device med 3D-printad skall och grejer, men det är lite längre framöver. Vi måste först fixa det strömstyrningskortet som gör det möjligt att få enheten du skulle se av och på en gång i timmen. Som då gör det möjligt för den här ryggsäcken att vara i ett år. Potentiellt. Ja. Vi skal videre, men hvis du har lyst til å høre mer om IoT, så har Raymond et foredrag klokken 10 på 2. Ja. Skal gå og se på det. Så neste teknologi vi skal se på er Big Data. Så store spørsmål, hva er Big Data? Er det bare stor data, eller stor data, eller er det noe mer? Ja. Fra de eksemplene jeg nevnte tidligere, så er det jo store mengder data som poenget med det er ikke at du bare samler masse data, du må kunne klare å analysere det på en riktig måte og få noe ut av det. Hovedpoenget som jeg fikk fra Big Data Day på BI tidligere år, det var at det er ikke nødvendigvis de som sitter på masse data.
det mye data der ute som offentlig tilgjengelig. Du kan benytte av store datasett for liksom United Nations FN eller whatever. Altså masse data som ligger der ute, men som ingen har klart å analysere godt nok for å få noe ut av det. Så dataen I seg selv har nesten ingen verdi. Det å kunne analysere den og finne ut noe med den dataen som kan gi deg noe av cash, basically. Så. Ja, for da begynner vi å glede inn på temaene ja, machine learning, kunstig intelligens ja. Og sånne ting, men da har vi jo altså I big data og altså big data og kunstig intelligens og machine learning, det glir jo litt inn I hverandre egentlig sånn så ja, og IoT for så vidt men det liksom to begreper I big data og machine learning verden også altså du har det som heter data engineering, altså du har det som heter data scientist, og de som driver data scientist, det jo de som typisk sitter og lager AI-en. Altså de lager Python-skript, algoritmer. Og det jo en ja, veldig sånn forskningsbasert ja, at de sitter med mye matematikk og ja, de jo basically forskere. Men så har du det sånn at data engineering, så litt mer det ja, det som går på ren big data, altså man lager pipelines for data, og man, ja, man har for eksempel en eller annen løsning som har forskjellige databaser, hvor de kan stå på forskjellig plass, og så lager man en sånn sentral pipeline for å da trakte dataen til den kunstige intelligensen. Mm. Og det jo ting som, altså det jo, det alltid på maskinen I biten, det fancy, artige greiene, men big data, data engineering biten jo faktisk 90% av det å lage AI. Yeah. Mye dirty work. Oh, ja. en av de prosjektene som jeg kjenner til siden jeg har jobbet på universitetet I Tromsø det var jo 8 år siden nu. Da begynte de med et prosjekt hvor de tok bilder av føflekker og de bildene I seg selv jo ikke verden ditt mm. men så kjørte de de føflekkbildene gjennom algoritme og med stort nok datasett så klarte de å påvise hvem som hadde kreft hvem som ikke hadde og det nu utviklet seg til Det fungerer. Ja, og man ser at en sånn algoritme kan faktisk detektere mye bedre enn en lege og på mye tidligere stadium. Så I fremtiden da, når man har ja, automatisk detektion av sykdommer, så kan man altså man kan ja, altså man kan detektere sykdommer på et langt tidligere stadium. Mm. Og da det jo Ja, hvis alt dette blir implementert skikkelig, så kommer nesten, da sånne sykdommer ikke et problem lenger, for det blir, man fanger opp med en gang. Ja. Jeg kan også si det, ja. Du snakker om størrelsen på datasettet. Hvor mener du at grensen går? Grensen på datasettet? Til at det blir nyttig. Det kommer egentlig an på, spørsmålet var, hvor stort datasett må du ha for at verdien der? Akkurat nu så har vi ikke veldig stort datasett. Det bare noen petabyte. Det kommer til å bli mye, mye mer, og vi ser allerede en verdi. Så etter hvert som datasettene går over, altså petabytes, det kommer an på hvilket bruksområde du har, så vil du bare få mer og mer verdi potensielt, med et overtak på hvor mye verdi du kan få. Hvis du har ting som for eksempel føflekkreft, så det jo bare en ja-nei. Og akkurat nu så jo oppe I 80-90% av de beste prognosene for detektion og sånne ting, hvis du har veldig god datasett. Men når du har liksom, nok føflekkbilder til å klare å påvise ja-nei for kreft, eller I hvert fall gå og sjekke det, så trenger du ikke større datasett for å påvise det. Men for andre scenarier så må du sikkert ha større datasett. Så kommer man på situasjonen, egentlig. Ja. Har vi noen kollegaer I dag som jobber med byggdata, eller hvis ikke, har vi noen kunder som har store nok datasett som kan være interessant? Det en ord, men jeg kan ikke snakke om dette. Ok. Så vi har noen som jobber hos Telenor. Har vi noen som jobber hos Telenor med byggdata? Hos oss, nei. Men Telenor har byggdata? Telenor har jobbet med byggdata. Jeg kan si at Norge har en av de største gullgruvene på en type big data. Vi har en av de beste datasettene, eldste datasettene på helsedata I verden. Og det et område som hvis for eksempel cyber hadde nå gått inn og brukt et datasett, fått tilgang til det, og funnet ut sammenhenger I helsedataen og sykdommer, og vært de første til å finne, ok, der har vi match på for eksempel Alzheimer, eller noe sånt.
Det är potentiellt möjligt. Då kan vi sälja det. Ja. Och för de som inte vet det, så är jag cyber både förvaltningsansvarig och utvecklingsansvarig för valutaregister som är ja, skatteetatens register där vi registrerar alla transaktioner som går in och ut av landet och så banktransaktioner, visakort. Och i det registret så sitter då politi och skatteetaten och följer med på ja, om någon svindlar och sådana ting. Och lite av det vi jobbar med nu är att på en måte automatisera detta då, att istället för att de ska manuellt sitta och pröva att finna skurkar så kan man ha en automatik där. Mm. Och Hans-Henrik har varit lite involverad i det projektet så du har väl några tankar om ja, det är ju vi såg ju på valutaregistret i fjor och presenterade mer möjligheter för skatteetaten och det är klart att i dessa stora datamängderna så går det an att sätta sammen algoritmer som kan förutse eller avdäcka kriminell aktivitet då, hvis det är det du heter. För väldigt mycket av det skatteetaten gör är baserat på stickprover och manuell checker. Mens politiet, PST, har nok litt mer avanserte algoritmer, men det har ikke vi innsikt i. Mm. Så det er muligheter der, ja. Men vi må gå til neste teknologi. Men du må nevne hvem som har big data. På. Yes, Roman har et big data yes. foredrag klokken 11.15. Så hvis dere er interessert i å høre mer, så er det, kan dere gå på det. Han er veldig flink i det. Skal vi gå i litt nærmere på Så vi kommer litt inn på det, men neste er machine learning og AI. Og så spørsmålet er, hva er AI, og hva er forskjellen på AI, machine learning og AGI? Ja, vi har vært inne litt på machine learning og AI her med forskjellige bruksområder. Machine learning som jeg lekt med har bare brukt for eksempel bilder av blomster. For å gjenkjenne forskjellige arter av blomster. Til det så finnes det jo flere eksempler du kan komme i gang med ganske fort, og som vi har forhåpentligvis mulighet til å ha på workshop litt senere. AI har man jo hørt for det meste om med for eksempel Alexa eller Siri eller noe av de der AI-ene. Akkurat nå så er de ikke så veldig godt utviklet. De responderer til canned setninger som for eksempel OK Google eller Hey Alexa og så videre. De har ikke så veldig god respons på dialekt eller slang eller andre måter å formulere setninger på. Men det kommer etter hvert. Jeg vet for eksempel at det utvikles nå for lydbøker for blinde. så har de nå klart å fikse på norsk nesten alle dialekter i Norge. På lydbokavspilling. Så hvis du har en lydbok på bokmål, så spilles den av på dialekta di. Og det er jo en start. Mm. Og hvis man skal se på forskjell mellom machine learning og AI, så er jo AI, det er jo, ja, det heter jo bare kunstig intelligens, og det at man har en eller annen maskin som kan gjøre beslutninger selv, uten menneskelig, ja, menneskelig støtte, mens machine learning er jo da bare et eller en metode for å åpne det, altså det machine learning er jo et egentlig et matematisk konsept som gjør at man kan, i stedet for at altså hvis man tar en litt sånn utviklet approach på det å lage en intelligens da, så vil en utvikler kanskje si at la oss si han skal kjenne igjen et bilde, at du får inn et bilde, så skal du kjenne igjen at om det er epler eller pære. Mm. Hvis man på en måte følger en sånn vanlig utvikler metode, så vil man, vil man liksom si if objekt is green, if objekt is sånn og sånn. Altså, man vil lage regler på det da. Men det som skjer er at det er så stor variasjon i datasetten at det er ikke mulig å lage bestemte regler for alt. Da må man kunne alt, og det er jo ingen som har fullstendig innsikt i hele verden. Og derfor bruker man da machine learning, som er et prinsipp der man offrer litt av accuracyen. Altså en regel vil jo alltid være 100% utenfor det du forteller at han skal fungere, men en machine learning vil da lære seg opp på egen hånd til å på en måte ta en avgjørelse.
och det är då baserat på datasätten. Och då är ju den accuracyn avhängig av ja, lite matematisk modell man har och ja, och mängden på datasätten och kvaliteten på datasätten. Och innan i AI så har vi då tre forskjellige AI. Man har något sett av ja, Neural Intelligence, som är det vi ser idag. Att man har en AI som gör en specifik uppgave, för exempel ja, oversättelse, bildigenkänning och sådana ting. Lite kedlig, men så har man det sett av General Intelligence, som är en AI som på en måte gör akkurat ett menneskegång. Och där vi är inte helt där ändå, men inför år så snackar man om att man kan lage en AI som är på den nivån. Mm. Och så till slut har man det så att det är Super Intelligence som är, ja, tänk, The Matrix, Terminator, robotar som går den. Och där, ja, man vet inte om det vill ske eller om det kan ske, men ja, det blir bara spekulation. Mm. Har du mer tid? Ja, en massa. Okay. Är det någon här som har lust att leka med machine learning? Med AI? Enten eller? Okej, okay. Så det är flera sån halvvägs händer här. Följer du att det här är något som kommer att vara väldigt vanskligt att komma igång med? Kommer det att ta mycket tid och kurs? Ja. Hur lång workshop har du orkat varit med på? Bara sån en timme, två timmar, halvtimme? Alltid med workshop. Ja, alltså nu snackar vi liksom hur mycket vi var förberedda på förhand och hur mycket vi satt om själv. Ja. Ja. Så kan liksom spärrgränsa här är sån en och en halv timme runt där. Två. Ja. Ja. En halv dag. Ja. Det går spara Hans-Henrik, han är ju... Hur stor workshop är det vi snackar här? Jag tänker en 2-3 timmar jag ska börja med för min egen del. Det har varit väldigt intressant att vara med på. Ja, det kommer vi få till mycket rart. Okej. Okay. Ja. Men vi får säkert ta en poll på det senare. Ja. Ja. Är det ingen annan frågor från salen på det här? Är det kristallklart? Nej. Ja. Ja, men sagt det tidigare av om dialektet på tema vi har vi tagit. Ja. Och hur vi kör med Google Alexa och Siri den får oss med dialekter. Ja, frågan var om dialektbibliotek. Och om inte Google och Apple och det kan bruka det. Jag vill regna med att det har något med licensiering och rättigheter och det gamla. Du har ett bibliotek jag lastade ner nyligen från Nationalbiblioteket tror jag var, som hade samples med alltså flera gigabyte med samples med språk, tale, lagar för stämigenkänning. Och det måste jag lasta ner från Wayback Machine för det är lagt ner nu. Var borta. Jag måste hämta det via gamla länkar som inte är uppe längre. Så det är tydligtvis licenser och ting som blir tatt ner och projekt som inte kommer ordentligt igång. Det enda som jag vet som har klart det är det Daisy-spillerna, de är låst ned. Så men förhoppningsvis så kanske de med stora pengesäckar själv som Apple kan lage dialektgjenkänning också. För att heve sig i markedet, konkurrensfördel igen. Där ja. Jag kan bara lägga till att exempelvis Alexa, den är ju typrätt på engelsk. Och det är pinnestämma. Jag spurte min dama som utifrån detta om det går att ha manstämma. För jag vill gärna höra en man i mitt hem. Nej, för det där är det sån dobbelsko. Det var liksom laga allt på nytt. Det är aldrig hinna på nytt. Det är posten. Mm. Det är samma grund till att vi inte har det på norsk, för exempel. För det där är dyrt. Mm. Ønsker Kina å lage sine Alexa, så må de gjøre det selv. Mm. Og da, dialekt øker scope på lik måte. Fordi det er som å lage noe helt nytt. Det er ikke sånn at du bare går kjøtter det. Det er helt nye ting i språket. Mm. Jeg må ha på det at han skal forstå hva jeg sier til han. Det er bare det jeg skal forlende. Ja. Jeg skal også si altså, at Daisy-spilleren som jeg snakker om, det er et eksempel hvor de startet med utgangspunktet at du skulle oversette fra tekstfilet til lyd med alle dialektene, og de starter med det. Mens nu, hvis du skulle gjort det samme med for eksempel Siri eller Alexa, så måtte du da starte på sketch igjen med en base som var laget for et helt annet mål. Altså, målet var bare en dialekt, basically. Noen flere spørsmål?
Så jeg bare, ja. Så teknologien har vi snakket om I 3-5 år nå. Har vi kommet så langt som vi har håpet på den tiden, og hvor langt kan det gå da? Men det sier så altså, mulighetene uendelige. Men hva innenfor 2 år, hvor langt kan vi komme, og hva kan Serbia gjøre for? Altså, for å svare på det første spørsmålet, hvor langt har vi kommet, og så har vi kommet så langt vi har håpet på. Og da har du en velkjent graf, som sikkert mange har sett, som heter, jeg husker ikke nøyaktig hva den heter, men den heter et eller annet hypergraph, som viser litt hvordan ulike teknologier utvikler seg opp, og så modenheten til ulike teknologier. Og da det alltid sånn at den begynner, man har en sånn topp, hvor det skikkelig hype, og så går den alltid kraftig ned igjen, og så begynner den modenhet igjen. Og det sånn at AI har vært inne I en periode der det har vært veldig mye hype på at det skulle løse alle verdens problemer og ja, gul og grønne skoler. Og så har det blitt etterfølt med litt sånn, ja, litt sånn nedefase der folk tenker at ja, dette var ikke det store, det løser ingenting. Men så vil det alltid komme igjen I sånne modningsfaser, og det ulike selskaper, litt mer sånn modne selskaper, sånn som Cyber og de mer etablerte, at de liksom ta til seg teknologien og på en måte skaper verdi på det. For de som de selskapene ser på den hype-toppen, og det jo gjerne startups og grunner liksom de som liker å selge ting før bjørnens skritt. Jeg tenker vi må videre. Ja, jeg burde sette de innstillingene. Men hvis du vil høre mer, så har både Adam og Payman foredrag på AI og machine learning. Ja, I tidene kan dere sikkert se seg. Så neste vi går på Der skjedde det ingenting. Human-computer interaction. Så hva HCI? Og hva teknologiene under dette paraplybegrepet? Ja, en av de enkleste eksemplene jeg kan ta fram jo mus og tastatur. Ja, for det en måte å interagere med en datamaskin, menneske med en maskin. Og så har du I senere år fått ting som talestyring, Alexa og de opplegget der, øyestyring, eye-trackere. Men det også kommet andre ting som for eksempel hjerneskannere, som både jeg og Ole har erfaring med fra masse prosjektene våre. Og man ser jo for seg at det her ikke bare kan gjøre det gjøre det mulig å gjøre flere interaksjoner samtidig. Det finnes jo folk som både bruker tastaturmus og talestyring samtidig I enkelte tilfelle. Du har folk som må bruke talestyring eller må bruke øyestyring fordi at ingenting annet fungerer, og så har du også de som må ha hjerneskannere fordi de ikke kan bevege seg det hele tatt. ALS-er og Locked-in-syndrom, for eksempel. Ja, tenkte vi bare skulle snakke om teknologien som finnes der ute. Ja, bare generelt rundt teknologien. Det jeg synes det interessant med, altså dette jo et tema jeg ikke kan så veldig mye om, men det jeg synes det interessant at hvis man ser på hvordan teknologi utvikler seg, altså, eller om computer og PC og sånt, så har alltid de store innovasjonene har jo alltid vært sentrert rundt brukerinterface. Så hvis man tar de første datamaskinene som kom, så var jo det elektroniske ketser, og så skulle man programmere, så måtte man ha hullkort og brytere og sånne ting. Og den neste revolusjonen der var jo ja, maskiner som Apple II, IBM PC, så var kommandointerface. Og etter det så fikk man grafisk interface med Macintosh og Windows. Ja, og så det jo alltid brukerinterface som på en måte har drevet liksom den kommersielle utviklingen. Og så kan man si at smarttelefoner jo, ja, man har touchscreen, men I teorien så bruker man en smarttelefon på samme måte som en Macintosh fra 1980-tallet. Så jeg jo ganske spent til å se hvordan talestyring, hjernestyring for så vidt, og så hva blir den neste innovasjonen I vanlig brukerstyring? Og så hvordan vil folk bruke det sin device her I fremtiden? Ja, ok. Så det mest farlige eksempelet jeg har, som går kind of beyond vanlig hjernescanning, vanlig hjernestyring, fordi
det foredraget jeg skal ha med Daria senere i dag, det handler om teknologien EEG, som til nå har blitt brukt i sykehus for diagnoseringen av epilepsi og sånne ting. Men jeg har sett en talk fra Mary Lou Jepsen, som ligger på TED, fra 2013, hvor de presenterte resultater fra en test de gjorde med fMRI-scanner i 2011, tror jeg det var, 2010-2011. Ganske gammelt nå. Da satte de en, flere testpersoner i en trommel, fMRI-scanner, en svær trommel, som lager masse lyd. Og så hadde de en TV-skjerm inne i trommelen, der de viste YouTube-videoer. Og så hadde de, maskinlearning, de tok masse samples, og de brukte algoritmer for å prøve å konstruere bildet personen så inn i trommelen på en datamaskin. Og hvis du ser den videoen på TED, så vil du se at det er close. Det klarer seg konturen av, personer, av fugler som flyr og sånne ting. Det, det er riktig farger. Det bare ser ut som om de putter mye vaselin foran linsa, liksom. Så det her var jo sånn 2010-2011. Det man ser for seg, mye lenger frem over tid enn det som vi er i nå, men altså hvis du får opp oppløsningen på magnetene i fMRI-scannere, får dem mindre, får dem såpass liten at du kan ha dem på hodet, mobilt, så trenger du ikke å... Altså, Facebook snakker om telepathic texting, det kan du lese om i Fox Business fra i fjor, med Eros Ventilated Opening and Signaling, altså det er mye kilder her burde egentlig ha på skjermen. Men hvis du har en fMRI-scanner som kan tyde det du ser for deg i hodet, da kan du ha en drømmeopptaker, du kan ta opp drømmene dine. Nå kan du se på den vi er, kanskje. Det snakker vi for alt, men vi ser allerede konturen av at du bare forestiller deg ting, og så bare sender du ut en datamaskin. Jeg tror at både Roman eller du som snakket om, eller visste meg, var Ole? Mm. En av dere som visste meg en video på LinkedIn, der hvor de hadde laget et det var grafisk gjensnitt som ble laget, GUI for en nettside ble laget, altså en AI som laget koden for det. Du bare tegner det på et whiteboard. Ja, det var du som visste meg. Ja. Samme prinsipp, men du bare forestiller nettsiden med fMRI-scanner, så koden på skjermen, ikke sant? Koden ferdig i skjermen. Det det vi har lyst til å ende opp med. Det det store lipet i human-computer interaction. Du bare forestiller deg hva du skal kode, og så kommer koden opp. Ja. For det spørsmålet til Hans-Henrik, så vanlig mann i gaten. Hvordan vil du, styre teknologien din i fremtiden? Nei, så jeg ganske fornøyd med tastatur og mus per nå. Jeg synes det litt kleint med tale fortsatt. Men det er vanskelig å forestille seg. Jeg har liksom ikke sett noen sånne gode eksempler på nyttige måter å interagere med utover det som finnes. Jeg legger til at human-computer interaction er jo et eget fagfelt som man kan se på som forløperen til det som kalles UX i dag, så det sikkert mange designere i rommet her også som kjenner seg nødt til det her, som går på grensesnittet og veldig mye skjerm og som finnes der. Men det fagfeltet er jo utvikling, ikke bare på teknologifronten, så designfronten, tenker jeg. Jeg har et spørsmål. Dere har snakket en del om hvordan man flytter informasjon til computeren, men har du noen tanker om, eller har du hørt noen trender på det motsatte? Ja, det alltid spørsmålet jeg får når jeg putter på en hjerneskanner. Er det sånn at jeg kan sende signaler, altså er det sånn at en datamaskin kan sende signaler til meg, ikke bare jeg sender til maskinen? Det har jeg ikke sett så mye av. Nærmest jeg har, det var at de laget en form for telepati-oppsett, der de hadde tre personer. En person som ser på skjermen til Tetris med en headset, og så er det to personer. En som har tilgangen til kommandoen i Tetris for å rotere, og den andre har kommandoen for å slippe brikken. Og da sendte han lysglimt fra personen som satt og så på skjermen til Tetris, og de to som bare spilte i blinde. At nå skal du rotere, du skal spacebar, ikke sant? Drop klossen. Og det ble sendt med lysglimt, som bare flashet liksom på synsnæren, basically. Det er det eneste eksempelet jeg kan se at de har klart å sende til hjernen fra en datamaskin via en sånn her group chat, basically, med to personer og en mottaker. Men det er et godt spørsmål.
man kan jo teorien, hvis man klarer først, lette delen jo å få sendt signalet ut. Vanskelig delen jo å klare å sende tilsvarende signal inn. Men, jeg kan svare på det. Ja. De har greid det I rotter, og plantet en chip, en lam rotte, der de hadde plantet en chip I hjernen og en I beinet, og så med en gang og sendte de wirelessly over ja, signalene, og så plutselig kunne de bare gå igjen, sånn helt uten videre. Så teknologien begynner å komme der også, det bare litt større gap å bare bruke det på mennesker enn rotter. Men de har også fått typ aper til å bevege på armer og sånn. Så teknologien kommer der til å liksom ta fra hjernen og ut til ut til typ ja, andre enheter. Akkurat det en ganske artig historie, for jeg har gått kybernetikk på NTNU, hvis jeg vil ikke nå, og der mange år tilbake så var det en ganske legendarisk professor, han som på en måte har startet opp hele instituttet og det sånt, så heter Jens Klar-Balken. Og han liksom kybernetikkens Steve Jobs og noen superstjerne innenfor det miljøet, og han noen ganske energisk fyr, litt sånn Tobias ganger 100. Og han hadde et ganske crazy prosjekt med vedlikehold av oppdrettsanlegg for fisk. Eller nei, det var kanskje vedlikehold av innlosjøen på oljeledning og sånt da. Og han ønsket en løsning som baserte seg på, ja det Ole snakket om rotter, at man på en måte kan styre ja, dyr og sånt da. Så han I stedet for å sende en robot til vedlikehold, så foreslo han helt seriøst at man skulle sette på en eller annen hjernestyring-ting på Markel, og sende en steam med Markel til en oljeplattform som skulle gjøre en likehold og litt sånne ting da. Klarte han det? Jeg tror det han fikk litt hinder på veien man skulle gjennomføre. Men ja, vi må videre, men hvis du vil høre mer om EEG og hjernestyring og andre ting, jeg vet ikke, jeg har ja, med Daria skal ha en talk sin. Han og Daria skal ha en talk klokken 14.30 her. Så. Det blir demo, live demo. Så det vi får I hvert fall til at vi ser om den personen vi bruker fleste på er det helt at... Ting som skjer gjerne. Nei, nei, så ja. Så siste teknologien vi skal gå gjennom immersive technologies. Så hva immersive technologies? Det kan vi svare på. Ja. Da tenker du på VR? Ja, sånn generelt. Ja. VR og mixed reality. Altså akkurat det ordet der, immersive, det har vært diskusjon I virtual reality Norway, fordi det ikke noen god oversettelse på det på norsk. Immersion. Immersion? Immersion? Altså det så teit begrep. Det sånn strømming, for eksempel. Altså streaming, strømming. Det funker liksom ikke. Det egentlig betyr det at du helt immersed I en opplevelse. Den som de fleste her har vært borti fra før, sannsynligvis et VR-headset, enten en Google Cardboard, en Oculus Rift eller en Vive. Og det blir bedre og bedre. Du får oppløsning nå på 8K oppifra den 1080p I sånn Oculus DK1, DK2, tror jeg det var. Men er det noen som har noen spørsmål om VR? Jeg føler at det litt sånn Det litt eldre nå. Eller skal vi snakke om det? Ja, vi kan godt ta litt sånn... Ja, altså det som kult med VR, så jeg synes, I hvert fall jeg synes det kult, det at det jo dataspill som på en måte har drevet utviklingen til VR. På like linje med andre ting. For man ser alltid I spillindustrien at de ganske flinke til å ta I bruk ny teknologi, spesielt brukeren til høys, som det jo det spillet helt basically. Så VR har jo eksistert I dataspill siden ja, 80-tallet. Riktig nok ikke så veldig bra, men de har vært ganske flinke til å på en måte drive utviklingen nå. Og det jo de som drev utviklingen med Oculus Rift, altså man lagde dataspill som brukte ja, HD VR, og utifra det så ser jo alle liksom, altså når andre folk får se at det bra nok, så vil man også kunne ta det I bruk I andre sammenheng.
Og det har litt vært måten spillindustrien har skapt ny teknologi på. Ja, kan jo et norsk prosjekt som har tatt i bruk VR for å gjøre det enkelt for de som står i ledelsen på Statnet, for eksempel. Det å kunne visualisere en hel vindmøllefarm live med live data fra, altså hvor mange sensorer er det i en vindmølle, sånn 4000 og sånn innsyn. Mange, mange sensorer. En på hvert tannhjul, basically. Og det er mange bevegelige deler i en vindmølle. Det er ikke bare sånn et tannhjul som går rett på generatoren, det er mange sensorer. Og du har en hel farm med de, og så skal du sende dataen live, og så skal en person som står i kontrollpanelet sitte der og prøve å forestille seg, ja, hva de tallene her betyr, det var en strøm med Excel-ark. Det de gjorde da, det var at de laget en demo i VR, og visualiserte vindmøllen live, så de som står i styringen kan se hvor mye strøm de lager, hvor mye hastighet, ja. Vi har jo, det vet kanskje Ole mer om, men Equinor har jo brukt dette her. De har brukt faktisk, det er AR da. Brukt headsetene. Og var du på stand med en av de som har vært fra Xperis? Jeg møtte han bare, men jeg møtte han på stand da, så det kanskje kan man si det sånn. Er det det prosjektet med HoloLens på plattformen? Ja. Ja, for AR er jo et annet konsept i Immersive Technologies. Altså i stedet for VR, som man på en måte blir helt lukket inn, så er jo da AR det å på en måte kunne plassere ut hologrammer rundt omkring der du ser. Og det er Equinor, eller Statoil, som jeg insisterer på, eller hva sånt. Det de har gjort er at på oljeplattformen, at når man skal gjøre en installasjon, så må man på en måte, altså det er fullt av rør og ledninger på en oljeplattform. Og det å holde kontroll på hva rør man skal følge og vedlikeholde, det er jo ikke alltid like lett. Men det man kan bruke HoloLens til, er at man tar på seg brillene, og så vil man på en måte highlighte det røret man skal vedlikeholde, og da kan man enkelt gå rundt plattformen og følge nøyaktig det ene røret man skal vedlikeholde på. Hvis det var det du tenkte på. Ja. Jeg vil også si at vi også har Point Media her i Norge, som har begynt å lage AR-systemer som driver med undervisning, for eksempel. Hvis det er folk som skal drive likehold på systemet på en oljeplattform, for eksempel, det er eksempelen de har. Eller de skal bygge maskiner eller whatever, så kan du visualisere sensordata live hvor enn du er med. Og de har begynt å bruke det i industrien nå, der de har kombinert HoloLens med hardheads. Så de kan sende data til dem live når som helst. Og gi dem hjelp når de ikke har mulighet til å, liksom, de trenger begge hender til et eller annet. Ja. Microsoft har jo et scenario i forhold til HoloLens, og akkurat det scenario som heter Remote Assistant, som at de legger til rette HoloLens for å faktisk interagere med Teams og så hele collaboration, og så i tillegg at du får med deg pipes og alt dette her, sånn at du, jo, du kan kjøre en inspeksjon, og så går du ut i feltet, og så jo en person som sitter sammen med deg, og så følger jeg på et quarter, og så går du ut og så hjelper deg, og så kjører jeg inspeksjon, så ser på det rør, og så peker hva du skal se, og det jo en sånn fast produkt, så det en sånn rammer, hvis man kan kalle det, for det scenario, og ble på en måte vist i Ignite i år, på konferanse, og de snakket også om den forholdet som integrerer seg i Ja. Så har du helt andre veien igjen med bare VR, som brukes i andre scenarier, hvor du ikke vil ha et menneske i situasjonen. DNV hadde en talk i fjor, tror jeg det var, eller i år, jeg vet ikke hva. Det var inspeksjon av oljetanker med drone. Det er fortsatt folk som dør hvert år fordi at de skal inn der og inspisere. Det er trangt, det er masse gass, det er fallfare, alt mulig rart. Så det de gjør nå er at de sender inn drone i tankbåtene. De sliter fortsatt litt med optikken for å kunne se micro-cracks på, liksom, mens du flyr. Men de skal litt. De skal også nå utstyre, eller det er mer som ikke utstyre, det er et annet prosjekt. De skal utstyre båter, så du har 10 tankbåter. Ja. Så mange. Og så har du én skipper. Og så har du en virtuell stol, der skipperen sitter, og så bytter han mellom båter. Så du har 10 båter som går på autopilot, men skipperen kan hoppe mellom dem når det trengs. Og det er seriøst, altså du kan sende deg PowerPoint på det. Så det er liksom forskjellige scenarier hvor du vil bruke AR, for eksempel med remote assistance, der du har en person. Og så kan du ha VR for de scenarier hvor du ikke vil ha et menneske i situasjonen, i det hele tatt. Tobias? Ja. Yes, vi må avslutte. Ja, faen. Så det har gått igjen mye. Tusen takk for at dere kom, tusen takk til
Raymond og Tobias. Takk for det. Og spesielt takk til Hans-Henrik som... Ja.